Kveld. Den jeg kommer til å velge er Sandra. Det går helt fint, altså. Det er no hard feelings. På ekte. Ida. Går det greit? Ja. Hva tenker du for noe nå du er? Sanja har vært min nærmeste der inne. Og det føles bare helt jævlig. Nå har jeg mistet alle. Tror du han har tatt riktig valg, eller? Jeg vet ikke. Time will tell. Vi får se. Nei, jeg føler bare... Sandra har bevist så mange ganger at hun har gjort alt for å stå med meg. Da må jeg nesten gjøre det samme. Om jeg ikke vinner, da, så er det samme. For da har jeg i hvert fall bevist for Sandra at hun kan stole på meg. Da. Sanja, du kan gå og ta farvel med de andre. Ja. Og så må du sjekke ut av Paradise Hotel. Gud, prøv ikke å trine derfra. Det er skuffende. Jeg var jo nær en semifinale. Jeg har kommet meg ganske langt. Jeg er stolt over det. Dette her har vært en utrolig gøy opplevelse.